Jan Turen en av de best drevede organisasjonene I Vefsn. Det I alle fall en av de best drevede frivillige organisasjonene I Vefsn. Jeg litt spent på hva det med dere når jeg sier det. Har jeg vekt noen jantelovsgene? For hvem jeg som kan stå her og si det? Som leder, selvfølgelig mener jeg det. Så vi ser om at jeg klarer å overbevise dere om det samme I løpet av de neste 15 minutter. Jeg har tre hovedargument. Det samhold og trivsel. Det kvalitet. Og det kompetanse. Jeg skal begynne å si litt om meg selv. Jeg gikk inn som leder I turngruppen I 2012. Det var to grunner til at jeg ble å gå inn I ledervervet. Det var for at jeg hadde et genuint ønske om å bidra inn til den idretten som jeg mener fundamentet I all annen idrett. Men det handler også om tradisjon. Mammaen min hun satt I turngruppen I styret I 24 år. Hun var leder I 10 av de årene. Det var hun som var leder når turngruppen I 2005 arrangerte landsturnstevne her I Mosjøen. Et stevne det enda snakkes om I turnmiljøet som et av de beste landsturnstevnene som har vært arrangert. Mormora mi hun var den første kvinnelige lederen av Mosjøen IL, hovedorganisasjon med alle undergrupper. Og da kunne ikke jeg være noe dårligere. Så jeg får sett på livsstil for å klare å ta igjen det de har gjort. Jeg håper jeg bare så trykker rett vei. Ja. I 2012 så hadde turngruppen 40 medlemmer. I dag har vi 550. Vi har 80 unger som står på ventelista. Vi har foreldre som fortviler, ringer til oss og sier kan dere ikke se på om dere på noen slags vis klarer å finne muligheter for at dere kan ta inn ungen min. For det eneste han eller hun vil holde på med, det turen. Vi har andre foreldre som lurer på om de kan få betalelse forbi ventelistene. Vi har folk som sier at de håper at de på et tidspunkt skal få lov til å bidra inn I styret vårt. Og vi har folk som sier at de gjerne vil være trenere. På en finurlig måte så gir det oss makt. Men det gir oss også et stort ansvar. Men nok om det, det vel på tide at jeg forsvarer denne påstanden min. Mosjøen IL-turen sin visjon idrettsglede for alle. Og vi har tre hovedmålsetninger. Trivsel og samhold. Kvalitet og kompetanse. Og basishav. Idrettsglede for alle. Det ganske store ord. Det betyr at vi må inkludere alle. De som vil stille I konkurranse og vil bli best. De som med for det at vennene deres med. Eller for at de synes turen artig. De aller yngste. De aller eldste. De med funksjonsnedsettelse. De som egentlig ikke har råd til å betale treningskontingenten. De som du lurer på om at de egentlig har lyst til å gå på turen. Eller om det foreldrene deres som har lyst til at de skal gå på turen. For de aldri der de skal være. De henger I en ribbevegg eller holder fingeren I øret på naboen. De som aldri hører etter og som gjør at vi blir helt gæld. Men også de som trenger å bli sett. For idretten den skal være et fristed for ungene. En plass der de alltid føler seg velkommen. Og vi som engasjert I idretten, vi har et stort ansvar. For ungene så vi omsorgspersoner. Og vi kan potensielt sett bli den ene voksne. Den som utgjorde forskjellen. Den som så. Den som forsto. Og den som tok tak. Argument nummer én, det var samhold og trivsel. Og det hele, det begynner med et engasjement. Og det en følelsesmessig forbindelse. Og den tenner du ikke bare av handlingen, for det ikke nok. Det hvordan du oppfører deg I det du utfører handlingene som utgjør hele forskjellen. Og hvis du virkelig vil oppnå noe,
ja, da må du være genuint interessert. Du må ha pukt opp spillene, og du må være omsorgsfull. Og ikke bare det med på å holde deg selv engasjert. Det er smøttsomt, og det gjør det nesten umulig å ikke bli inspirert. Og så må du være troverdig. Vi liker alle å omgås mennesker som er ekte, pålitelige og redelige. Og er du troverdig, da er du ærlig mot deg selv, og du er ærlig mot menneskene rundt deg. Og da kan du tillate ganske mye. Du kan si klart ifra, og det er greit. For det er en forståelse at du gjør det i beste intensjon. Og er du troverdig, så vil det som motiverer deg være personlige verdier framfor status. Og når du er troverdig, og når du har engasjement, da tiltrekker du det andre mennesker. Både de som drives av de samme verdiene, eller de som har et ønske av å ta del av et sånt type fellesskap. Så når du drives av verdier, så frigir du automatisk noe i andre mennesker. Og sånn skapes en kultur. Og kultur skaper identitet, lojalitet, og det gir mening til det vi gjør. Det er med på å styre atferden vår, og det gir oss retningslinjer på hvordan vi skal handle i ulike situasjoner. Og da påvirker kulturen handlingsmønstret ditt. Og det tiltrekker seg de som ønsker å identifisere seg med denne kulturen, eller de som identifiserer seg med kulturen. Så hva er det vi tror på i Mosjøen i kulturen? Vi tror på at alle skal inkluderes utifra sine forutsetninger. Og vi tror at alle skal få lov til å være med og påvirke, slik at vi klarer å fundamentere et sterkt eierskap. Og vi tror på å involvere trenerne, utøverne og foreldrene. For vi tror det skaper desto mer engasjement. Og vi tror på at vi kan gjøre en forskjell for den unge som trenger en trygg voksen. Dette har vi fått til i turngruppen. Men det betyr ikke at vi kan klappe oss på ryggen og tenke godt jobbet. Det trenger vi å jobbe med kontinuerlig og hele tiden for å sørge for at vi bestandig har det i framhodet. Det er viktig for oss å gjøre. Vi har alle noen grunnleggende sosiale behov. Vi har behov for å føle tilhørighet. Vi har behov for å være en del av et fellesskap. Og noen ganger kan symbolet på dette være noe så enkelt som en blå t-skjorte eller en turndrakt. Det er et tydelig symbol, og det bæres med stolthet, både av ungene og oss voksne. Og det skaper identitet. Og den er med på å skape et enda sterkere følelse av samhold. Argument nummer to, kvalitet. Det skal vi ha i alle ledd. Og det er noe vi alle ønsker skal beskrive det vi gjør, uavhengig av om vi er en bedrift eller om vi er en frivillig organisasjon. Men det som er det spesielle med en frivillig organisasjon, er at de som er der, de er der av en egen frivillige. Ikke for at det kreves av de i den yrkesaktive hverdagen deres. Og det gjør at vi må balansere rollene våre enda mer nøye, slik at det ikke går ut over motivasjon til de som er der. De som velger å bruke fritiden sin på dette. For hvis du ikke har motivasjon til å drive med frivillig arbeid, så vil du sannsynligvis ikke gjøre det. Og da mister idrettslaget en viktig ressurs. I mitt daglige virke så har jeg også en lederfunksjon. Og det er ikke sånn at jeg utøver lederskapet på to ulike måter. Mye er det samme. Som leder så må jeg finne balansen mellom utøvelsen av funksjonell ledelse og felles ansvar. Og jeg må sørge for å hente inn de rette personene i de rette funksjonene, slik at vi finner de rette måtene å løse oppgavene på. Og så må folk vite hva som forventes av dem. Og det er mitt ansvar å tydeliggjøre det er ansvarsforholdene. Og så må vi sørge for at oppgavene ikke blir for omfattende, slik at folk gir seg. For da mister vi kontinuitet, og vi mister kompetanse. Styret vårt, trenerne våre, de har vært med å sette målene våre. Og det gjør at alle opplever det som viktig å være tro mot det vi i fellesskap har kommet frem til. De aller fleste bidrar med sin del utifra sine forutsetninger.
Og det er en felles forståelse av at hvis du har påtatt din oppgave, så gjennomfører du den. For sånn er kulturen. All dialog I organisasjonen skal være vennlig, inkluderende og oppbakkende. Og så må det også være takhøyde for å kunne si ifra, hvis det forhold som krever det. Når dette ligger I bunn, så skapes det et samlet eierskap, hvor alle ønsker å følge de felles retningslinjene som ligger I kulturen. Og det skaper et forutsigbart samarbeidsklima. Og et godt samarbeid, det skapes jo nettopp gjennom det, og var tydelig om felles mål. Det var kjent med hverandre sine roller og ansvar. Vi må gi hverandre tilbakemelding når noe ikke fungerer, og vi må følge samme spilleregler for kommunikasjon. Argument nummer tre, kompetanse. Vi skal skape et trygt treningsmiljø, der alle kjenner og støtter hverandre. Jeg har kanskje glemt å gjøre sånn her. Nei, det har jeg ikke. Nei, da, unnskyld, det hadde jeg ikke. Der trenerne lærer seg navnet på alle utøverne. Og I løpet av trening så skal alle føle seg sett. De skal få prøve ut nye ting, og oppleve både mestring og utfordring. Og for at vi skal få til dette, så må vi sette inn nok ressurser. Derfor så setter vi opp trenerteam på 4 stykk, der minst en av trenerne skal ha trener 1-utdanning. Det noe alle får anledning til å ta på våres regning, mot at de bedte seg til å være trener I 2 år. Dette et satsingsområde for oss, da får sende trenere på kurs. For når vi gir våre trenere muligheten til å videreutvikle seg, så videreutvikler det samtidig organisasjonen vår. Og folk veldig villige til å lære mer, selv om det krever av de på fritiden deres. Men kompetanse, det handler for oss om flere ting. Det handler om å klare å møte ungene på nivået de på, og gi de utfordringer. Men det handler også om kompetanse på det, det egentlig viktig, at vi lærer ungene. Hva trenger ungene å lære? De trenger å lære at de må vise punktlighet. De trenger å lære at vi har alle et ansvar for at alle skal ha det bra på trening. Og de trenger å lære at det de på treningen, det bra nok. De bra nok. Så dere hører jo kanskje at turngruppen ikke spesielt resultatorientert. For vi måler idrettsglede I opplevelser, ikke I resultatet. Vi fokuserer lite på prestasjon, men vi skal også kunne hjelpe de og legge til rette for de som vil noe mer. De som trigges av å bli best, og de som vil stille I konkurranse. Og da må vi være rustet for å kunne hjelpe de med det. Den tredje målsetningen vår, det basishall. Basishall en treningshall for tur med permanent oppmontert utstyr. Hvis dere kjenner til trampolinelandene som poppet opp, så har de to anleggene en del likhetstrekk. De her hallene veldig godt egnet for, og et bra treningssted for turen, og for basistrening for alle andre idretter. For turen idretten sitt ABC. Det betyr at all annen idrett kan dra nytte av et grunnlag fra turnidretten. I dag så turen den nest største idretten I Vesten. Likevel så mangler vi anlegg tilpasset vår aktivitet. Og vi bruker ekstremt mye tid på å flytte inn og ut utstyr. Så før dere den svømmeren som må tappe vatten I bassenget før hun skulle begynne treningen sin. Eller det fotballlaget som måtte rulle ut kunstgrasset før de kunne spille kamp. For det faktisk det vi gjør. Hver eneste trening. Til neste turnsesong så skal vi se litt på måten vi organiserer treningene. For å se om at vi klarer å ta inn noen av de 80 ungene som står på venteliste. Hvis vi får til det, da har vi ikke mer å gå på. Da har vi nådd makspunktet vårt. Og derfor basishall et av våre 3 målsetninger fremover. For at det gir rom for at flere unger kan få lov til å holde på med den aktiviteten de ønsker å holde på med. Jeg begynte med en ganske dristig påstand. Og så håper jeg at det har
klart å forsvare deg gjennom denne talen min. Jeg skal avslutte med enda en dristig påstand. Og den skal få lov å ligge i lufta. Med bakgrunn I de målsetningene vi har sett til oss, så jeg overbevist om at innen de 7 neste årene, så turnidretten den største idretten I Vesten. Takk for meg.